Hvordan vil du beskrive kampen i dag? Hei, underholdende tror jeg, tidvis begge veier. Vi spiller en veldig god første gang og skaper mye sjanser og skårer utrolig flotte mål. Og så har vi en periode på 25 minutter i andre gangen som vi slipper oss litt for mye ned på og slipper dem inn i kampen og har litt trøbbel. Og så røyser vi oss sakte, men sikkert videre utover i andre gangen og avgjør det på slutten, som vi egentlig snakket om på kampen, at vi kom til å gjøre. Så summa summarum så er jeg veldig godt fornøyd. Du gjorde et par bytter i dag. Nei, altså det er folk blir slitne. Vi sprang utrolig mye i første gangen, og det merktes litt at vi kladda litt i det offensive spillet vårt i andre gangen, og ting flyter ikke. Og så er det noen skade. Benchen måtte ut med skade og klarte ikke fullføre, og da blir det naturlig at vi er nødt til å gjøre litt forandring. Kristian Berg, hvor langt er han under spiller for han? Nei, vi må begynne i det små. Vi får se. Han er jo som flere andre aktuell i en startervel på søndag allerede, og har meldt seg 100% frisk, så får vi se hvor lenge det holder. Det er veldig jevnt fra nedrykksplass og opp det første. Har du noen tanker om det? Nei, altså så det er en ting vi overhodet ikke har fokus på, så er det akkurat det. Altså, det er 20 kamper igjen, det er 19 kamper igjen, og det er unggutter som skal utvikles, og de tar steg hele veien, så det er fokuset. Ja, så lykke til neste gang. Takk skal du ha.